nå skal jeg forklare litt om hvordan du skal enkelt sette opp et rigg til en til hai. Og det du trenger da kroker. Det kan være, ja, det trenger ikke å være så veldig stor, men det greit at de minimum den størrelsen der. Og så trenger du bly. Det samme hvordan det ser ut, bare tungt, og du kan putte det. Det går ned da, blir liggende. Og så kan du pynte opp da, med foran kroken. Med litt perler og lysende sånt noe du kan ha foran da. Det skaper litt sånn, ja, lyser litt og det blinker litt og skaper litt mer liv da. Men man trenger ikke det. Man kan kun bruke kroker og søkke egentlig det eneste du trenger. En sånn svirvel, du kan gjerne med en til. Men hvis du ikke har det, så kan du øle på den måten her. Og du kan jo bruke en vanlig hempevirvel og ja, alt mulig. Og hvis dette her blir hovedscena, du må feste til stangen, så skal denne liksom stå ut sånn, og så kommer søkke i bånd. Og da vil det bli senest ut noe i den duren da. Sånn. Den henger litt sånn fritt, men søkke ligger i bånd. Og dette kan du kan jo få, det er jo mest hai vi fisker etter når vi fisker med denne greiene her. Men du kan få hamus, du kan få sei, du kan få torsk, du kan egentlig få det meste på det. Men for de som ikke vet hva hamus er, så har jeg et klipp som kommer